Velkommen, datter. Mamma, jeg vet hva det ser ut som, men jeg er ikke her for Themyscira Akademiets orientering. Velkommen. Hypnotiserende kryptomitter? Hvordan vet du at de er hypnotiserende? Kanskje fordi de har snurrende øyne? Lena må ha krysset dem med Eclipsos hypnotiske svarte diamanter. Æsj. Dere? Vi må finne Lenas generator før... Amazoner, angrip! Åh, strålende. Vi kan ikke skade dem, så... Generatorsignalet blir sterkere. Jeg tror jeg vet hvor den er. Den mektigste delen av øya, der vi samles for kamp og eller filmkveld. Følg meg! Jeg hadde rett. Her er den. Denne er større enn de andre. Jeg vedder på at det er en backup som vi lager for å slå seg på automatisk hvis de andre generatorene slutter å funke. Du tror ikke at backupen har en backup, eller? Bare én måte å finne ut det på. Jeg har ikke tid til å feire. Folket mitt er fortsatt i fare. Åh, backup-generatoren også. Det er på grunn av sånne ting slemminger hater dere. Og det er derfor jeg tok med en liten forsikring. Eclipso! Satte vi pris på de hypnotiske kryptomittene jeg sendte? Sendte du dem? Fiolett har alltid vært min farge. Min også! Og grønn! Hei, hva mener du med forsikring? Jeg mener min backup i tilfelle din backup ble slått ut. Det ser ikke ut som jeg vil trenge dine tjenester lenger, Luthor. Aner du hvor mye det kostet å få det tinglyst? Tja, jeg hadde ikke tenkt å la deg herske over jorden uansett. Det er vel det samme for deg. Du hadde vært tilbake på Gemworld. Høres ut som noen ikke har lest den lille skriften. Jeg skal ikke dra tilbake til Gemworld. Jeg skal gjøre jorden om til en ny Gemworld. Hva? Hva? Så klart. Du samkjører planeten vårt sitt elektromagnetiske energimønster med Gemworlds. Så, når de er sammenkoblet, vil du overføre din planets organiske matrise og bruke den til å terraforme jorda. Tja, jeg ville kalt det magi, men hvis du er nødt til å fortelle nørdete detaljer, greit. Du løy for meg! Igjen! Og det var skikkelig moro. Tja, jeg må dra. Jorda kommer ikke til å forvandle seg selv. Vel, vi må jo stoppe henne! Vi? Livet mitt følger ingen koder. Sånn er det bare. Kode? Kode! Ah, så klart! Ja, nå vil dere helt klart trenge hjelpen min. Supergirl, hvor fort kan du få oss til bunkeren min? Superfort. Dere, jeg tror vi har et annet problem.